siste 2-3 timene, i hvert fall 2 timene, så tenker man at det her ikke gøy, ass. Målet var å var pallen, og drømmen var jo å vinne. Overskudd var fullstendig borte, det var noe pustegreier. Usikker på hva det var, uansett, det fungerte ikke. Ting har fungert egentlig bra siden det. Jeg blir flinkere til å være, ja, flinkere til å hvile, når jeg vet at jeg måler hvor mye jeg hviler. For eksempel rutiner før leggetid. Ikke spise for mye rett før jeg legger meg, for det har jeg funnet ut gjennom den overskuddsmåleren, at det gjør at jeg sover dårligere. Det er bare sånn. Vil du bli bedre, så tar du det riktige valget. Jeg merker at de gangene jeg ikke gjør det jeg pleier å gjøre, kan det gå litt skjeis. Jeg så jo at natten før konkurransen, så du veldig godt klokka 9. Snakket med folk på ferja og sånn, når de var på vei ut for å starte, så folk spør jo, ja, har du sovet godt? Og det var liksom, ja, 2 timer. 5 minutter før jeg passerer mål, så ser man pulskurven bare opp i 160. Det var veldig mange som sa, han ser mye mer sliten ut enn det du gjør. Det er genialt, da. Så det var da jeg så han. Skjønte at dette var mulig. Men hvor langt var det til toppen? 150 meter. Var det seriøst? Ja, og ikke høydemeter. Et halvt minutt senere så ser jeg han oppe i bakken, og da... Han er der! 100 meter foran meg. Syk dag. Sykt dag. Jeg går bare og smiler. Ja, det skjønner jeg. Jeg blir flinkere til å være, ja, flinkere til å hvile, når jeg vet at jeg måler hvor mye jeg hviler. Ja.